ønsker å få utløp for kreativiteten din, er dette en alternativ måte å dekke bord på. Her er det sterke farger, mye lys, overflod, dekadense. Vi har utradisjonelle asjetter. I stedet for å brette servietten på enkel måte, så kan man skape dynamikk på tallerkenen ved å brette den slik. Ikke føl at du må holde deg til skårne blomster. Det er lov å sette en flott potteplante på bordet.